Brakk Valtovstykket er på vei til våre strøk. Du er i vinden, verkligen. Ja, nå er det. Ja, det er jo sånn, det er jo høst, vet du, så det er sånn vinn-vinn-situasjon. Hvordan går han, Brattvall? Jo, det går veldig bra. Han ligger litt med forkjølelse, men han kommer for fullt i Tusfortunet lørdag den 16. november. Det er jo ikke lenge til. I sammen med Steinar Albrigtsen og Monica Nordli. Ja, så blir det liksom revy der borte da. Hvem er det som står her med den klokkestrengen? Du, det som skjer i januar. Ja. Ja, det er han minste bror min. Han Arne Nordbø. Så nå har vi jo nettopp lagt ut ny revy. Så nå blir det den første reine innantrevyen siden, ja, jeg tror det er siden 5 år siden vi hadde den forrige. Og da har vi til med Gunstein Draugedal med. Og han er det mange... Jeg husker du han til med. Ja, men ikke bare det. Han Bjørn Simensen, som er operasjefen, han sa det at Gunstein Draugedal er Norges beste tenor som vi aldri fikk. Så han kommer med... Ja, han kommer til å være med på alt ifra gamle av disse herne tingene som han har spilt inn på plader til... Ja, og med å fortelle masse morsomme historier for livet sitt. Så får man nok med litt på noen Elvis-låter eller musikk, tror jeg. Dette lover bra. Du tror du lillebroren din blir leit hvis du ser at han ser ut som han er storebroren din? Tusen takk! Ja, stemmer det. Men du vet hva han sier til meg? Han sier det her står Torolf Nordbø, eldste bror min, over 60 år, ikke et grått hår på hovedet, sier han. Så han tar igjen. Ja. Men neste lørdag altså, så er det med Steinar Albrigtsen, og han er ikke så mye ute for tida. Nei, han har hatt en alvorlig kreftoperasjon, og den første jobben etter kreftoperasjonen så han sa ja til, det var noe om festiviteten her i januar, tidlig i vinter som var. Men så var det så stor suksess at han hadde plenst lyst til å komme igjen, så nå prøver vi å se han på Tusvar. Du tror ja. Nordbø, nå synes jeg nesten du har hatt nok nyforklaring. Ok, ja. Men det går fint, ja. Det går veldig bra. Kjempefint, ja. Du, hvordan er det å leve sammen med han innenlandet i år etter år? Nei, han... Altså, veldig glad, ja. Ja, det stemmer. Vi blir mer og mer like, sier vi. Han er jo 78 år, og hadde nok vært en god del eldre hvis ikke han er faren. Han hadde vært så genert det. Så jeg ble nok dessverre mer og mer like han. Så det er jo i høyeste grad en figur å komme inn i når du blir senile.